Oh no, no, you have to quit that band. If you want to if you want to play with me, you have to quit that band. That is Och så kom det psykiskt där, vet du. Välkommen tillbaka till Retrospill. Vi fortsätter vidare på Donkey Kong Country. Och nu är vi tillbaka på där vi fuckade upp sist. Ja. Och det som man säger nu är att nu börjar det bli väldigt vanskligt. Det är ett vanskligt spel det där. Ja, alltså det nu är det sån här att det börjar att bli skickligt tricky. Ja, alltså det här är för de som har spilt det här. När man kommer här så är det liksom sån specifika platser som bara är väldigt tricky att komma förbi. Ja, sån som här för exempel. Den ska ju egentligen vara lätt, men sån ja. Men och så är det lång, och så tar det lång tid för man kommer till checkpointen. Åh, det är så sjukt. Ja, det var det som jag blev så överraskad över sist, att det tar 100 år för att komma till checkpointen på det, speciellt på den här banan här. Här måste du byta till Donkey Kong för att på näst de folk de där feita är väl på andra sidan, är det inte det? Det är ju sån man måste veta såna typ sån småting. Ja. Vad är det du har gjort i sommar? Har du fått spilt någon gitarr på gata igen? Nej, jag har faktiskt inte fått spilt en dritt gitarr. Men jag har egentligen bara jobbat och haft lite ferie. Jag var ju i Barcelona med dama di, så men du var inte med. Nej, jag var inte med för att jag måste jobba. Det är kjipt. Jag har jobbat så sjukt mycket den sommaren här att det är helt kris faktiskt. Ja, du har jobbat för mycket. Alltså, ja, det är sån här, det borde inte, alltså det är ju för så vitt egentligen inte lov heller, men det är ju... Nej, men alltså det är ju mitt, jag har två jobb liksom, så detta här snackade jag ju med Jeanette om då vi spelade Zelda sist. Så det är ju inte vits att smöra på dubbelt upp här. Det spörs ju när episoden kommer ut och sånt. Det tar ju gärna 100 år för jag är färdig med att redigera det. Så egentligen när vi snackar om sommaren då, så är det... Ja, så är det kanske sommar nästa år. Hej, shit. Checkpoint. Det var egentligen det jag lurte på, om du hade någon nya crazy historier från att spela på gata. Nej, men det som var grejen är att egentligen sist gång när jag fortalte om... Nej, vad var det jag fortalte om? Du fortalte om Dave Grohl? Att du spelade för Dave Grohl? Ja, det var kanske det. I hvert fall så skulle jeg egentlig fortelle en annen historie. Det var en gang, det var i fjor, når jeg spilte på gata. Ja, da spilte du på Karl Johan, sant? Fuck! Du burde komme til nye... Ja, jeg vet ikke noe ofte. Her burde du være Donkey Kong. Donkey Kong! Jeg liker jo alltid jo best å være Diddy Kong, men... Ja, samme her. Det er bare at... Han er kulere. Ja, han er mye mer spretten. Ja, det. Men ja, det var, jeg spilte på gata, og så kom det en sånn her, altså, det er en lang historie, men jeg må jo bare... Skal vi fordele den ut over to episoder eller sånn, er det? Jeg sitter på gata og spiller, og så kommer en mann i rullestol. Det er sånn elektrisk rullestol. Ja, sånn... Sånn der svær greie, sånn... Ja, han har sånn joystick for å styre han, ja. Han var fra Island, og han... Hva sa du? Jeg klarer ikke å konsentrere meg når jeg... Sånn, jeg klarer ikke å konsentrere meg på historien når det er du som forteller og game samtidig. Han var fra Island, og da... Ja. Og så han bare snakket engelsk da, og var sånn der... Oh yeah, I play the guitar too, yeah, so... Så skulle han prøve gitaren min da, og det var for så vidt greit nok. Mens du satt på gata og egentlig spilte for å få penger, så skulle han prøve gitaren din? Ja, men på en måte det er jo hyggelig da, jeg møter jo mye rare folk og liksom sånn... Han var jo litt spesiell da. Ja. Han satt jo tross alt i rull. Og da prøvde han gitaren, og så var det greit, for jeg altså begynte å spille noen sånn blues-greier, det var kult nok, og så tok jeg opp munnspillet, og så... Så de jammet sammen, liksom? Ja, egentlig. Fikk deg noen penger inn, liksom? Ja, det var jeg som ga noen greier, tror jeg. Han var jo sånn kanskje 50 år, vil jeg tippe. Kanskje litt eldre. Hadde han hår på hodet? Veldig viktig detalj. Han hadde veldig lite hår, eller han hadde litt tynt hår, men langt. Åja, ok, så han var sånn liksom en gammel type. Rocker. Også... Han så ut som en gammel trollmann. Ja, uansett. Bare for å male et bilde av hvordan. Han hadde litt sånn hvitt hår, hvis du skjønner. Det er ikke grått lenger, det har blitt hvitt. Ja.
Som en trollmann. Da er du gammel. Ja. Yes! Nå kan vi save. Ok, nå kan vi ta det litt mer på. Nå kommer du til savepunkt. Åh, sykt deg. I hvert fall så spurte han sånn der, han bare sånn, ja, live et bjerkebarn, ikke sant? Ikke der. Han bare, ja, yeah, I live there. Maybe you can come to my place and we can play some music together. Og så tenkte jeg sånn der, ja. Du er jo en veldig godtroende person som bare tror på kun det gode i folk. Ja, og det har slått tilbake en del ganger. Men uansett da, så tenkte jeg jo sånn her at ja, det blir sikkert gøy. Du vet sånn her, når du møter sånne her sære musikere som bare er dritflinke. Ja, så har du lyst til å liksom... Ja, så har du lyst til å på en måte prøve det ut, liksom. Og han var en sånn type som var bare sånn veldig rar, men typisk at han var sånn dritflink. Så dritflink til å synge, ikke sant, hele den pakken der. Og det skal jo sies at det er bra å være ja, men det skal jo si ja til det. For det er jo, ja, da man får sånne gøye historier som dette her. Og så sa jeg ja, da, så fikk jeg nummeren sitt. Og så begynte han å prate om litt sånn her, det var liksom etterpå da. Så. Etter du hadde fått nummer? Ja, så begynte han å snakke litt sånn her, yes, yeah, I like to fuck small children. Nei, det kommer senere, så. Og så sa han sånn her, yes, I have big plans for a band, yes, you can play guitar at my, in my band, and... big plans for a band? Ja, og han bare sånn her, yes, and maybe if we try to practice a few times, we can, I can book a tour in Europe. In Europe? Sånn, ja, ja, han bare, Europa-turné? Han skulle liksom bare rett på turné. Og så egentlig så var det så rart for dette. Da jobbet jeg i et studio. Så ja. Sa jeg sånn der, det var liksom bare for meg. Så sa jeg sånn, ja, men vi kan jo spille inn litt, vi kan spille inn ting i studio der jeg jobber. Du liksom lover han sånn, ja, herregud, jeg jobber i studio, man. Jeg skal spille inn plate. Nei, men det som jeg hele tiden tenkte på, for det er, jeg er oppe i 5. etasje i det studio. Eller nei, 4. er det. Men det føles som 5. etasje. Det er sånn drittrang. Så du tenker sånn, ja, ja, han kommer sånn aldri opp dit uansett. Jeg tenkte det, men jeg tenkte sånn der, han sitter jo i sånn der elektrisk rullestol, han kommer aldri til å klare å komme seg opp der. Og så snakker vi, og så bare, altså, så han hadde etter sånn en time sikkert. Og altså, du sto og snakket med en drit lenge? Nei, så kontakt, faen da, så jævlig dårlig jeg nå. Jeg vil prøve. Ja, så kontaktet han med da senere, og da var det sånn der... Og han kontaktet det? Fordi at du fikk ikke nummer, altså. Ja, vi hadde gitt begge til hverandre. Ja, du ga det ikke egentlig å ta noe initiativ. Nei, for jeg tenkte litt i ettertid sånn der, faen, har jeg virkelig lyst til dette her? Og det blir litt sånn der, når du begynner å tenke sånn egentlig på det, sånn der, skal jeg opp der, og så skal jeg møte han rare gamle mann, og så spille gitar med han. Som har masse ambisjoner om bandet, og... Men så ringer han meg, og så... tror jeg at jeg tok vel telefonen først, og så var det litt sånn her... Var det lenge etter at du... Bare et par dager. Og så sa jeg sånn her, jeg kan meet you, bla bla bla. Og så ble det veldig mye å gjøre den dagen, den neste dagen da, for meg. Så sendte jeg, når jeg ringte til han og bare sa sånn her, du, sorry, jeg tror det blir litt vanskelig å få til i dag. Ja. Å møtes. Så sa han sånn her, oh, that is not good, you know, no good. I bought some chicken for you and everything. Så han hadde liksom ordnet for det. Ja, og så fikk jeg så dårlig som vitte da. Så jeg bare sånn her, ok, sorry. Og så jeg bare sånn, ja, selvfølgelig kan jeg komme opp. Og så finner jeg bygningen, og så tenker jeg sånn her, hæ, er det her? Så står det sånn her nursing home. Og bare sånn her, hva faen? Nei, men i helvete! Er han bare... Og så sto det jo sånn her, det var sånn flere forskjellige avdelinger. Det var mye rare folk der da, for å si det sånn. Og så tenkte jeg sånn, ok, skal jeg inn her liksom, og er det sånn jeg må drive og snakke med en syke søstre for å liksom bare få tak igjen liksom, hva faen er dette her for noe opplegg, tenkte jeg. Og så kom han jo og møtte meg nede da, og så var det noe greit nok, vi tog heisen opp, og så kommer jeg inn i leiligheten, og... Det var så jævla kjebbig. Bra, så rotete. Og... Ja, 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 det var så sykt rotete. Og så hadde han en stue hvor det bare lå strødda ting overalt. Å, herregud. Ja, sånn CD-plater og sånn overalt. Knekte CD-plater og alt. Og så ser jeg bare sånn ølflasker overalt. Ølflasker. Å, herregud. Og... Fann, hvordan kommer han så forbi der? Nei, det er dritvanskelig. Ja, så tenker jeg sånn, ja, det er jo en jævla alkes da. Så ser jeg liksom på bordet så ligger sånn mekk.
vekk fordi at han driver og røyker weed sikkert hele tiden. For det var en sånn her, ja, da ble jeg litt sånn, faen, ok. Men nå er jeg her, så da kan vi bare gjøre det. Men du fikk en dårlig følelse da du kom inn litt. Ja, og så begynte vi å spille litt da. Ok, for det var liksom rett på sak. Nå skal vi jamme. Ja, vi snakket jo litt sånn her da, først, men det var liksom sånn, vi begynte jo å spille sånn. Da hadde han noen ideer til noen sanger, ikke sant? Ja. Og det var så vidt greit nok. Jeg vet, når du spiller musikk, så er det liksom sånn, du har liksom sånn, på en måte, regler eller slags normer da, ikke sant? Sånn som at ting går i 4-4, for eksempel, eller at det har en slags, at det... Vi har jo et språk, vi spiller jo i band sammen, så vi har jo på en måte... Faen! Vi har jo et språk sammen, sånn, uten at vi måtte snakke. Men det han hadde, var alt han gjorde på gitar, var helt random. Okay. Jeg skulle prøve å følge han, så var det bare sånn her, ok, og så bytte han liksom akkorder, sånn helt random, så tok han opp en sånn bong, og så skulle han drive oss og røyke weed. Så sykt sånn rart, så banket det på døra, han sto liksom med den der bongen og skulle røyke, og så bare banket det på døra, og bare, oh, fuck those. Jeg vet ikke hvem det var sikkert en sånn der sykepleier eller noe sånt der. Skulle sjekke at han ikke røyker hans. Jeg vet ikke. Så åpnet han døra og bare, yeah, yeah, whatever, blah, blah, og så bare lukket han igjen, og så kom han tilbake. Og så sa han sånn der, yeah, we can listen to a band I played in earlier. Sikkert som et band han spilte i når han var litt yngre da. Ja. Og han sa at det var et band som gjorde det ganske bra. Og så tenker jeg sånn, åh gud, jeg gir opp å høre liksom hva det var. Og så var det jo liksom så sykt standard bluesrock. Ja, det var sånn der, kjedelig. Og det var sånn, du gjorde det dritbra. Ja, og han bare sånn der, yeah, this is what I want to do with this band. Dette her var bare sånn en døll greie, og sounden på det var dritkjedelig. Jeg har ikke noe, jeg i hvert fall ikke spiller band med han. Og men, så var det liksom greit nok, og så var det liksom på tide at jeg skulle gå da. På en måte tenkte jeg sånn her, ok, nå må jeg egentlig bare si meg en gang at jeg tror ikke jeg er interessert i det her. Jeg har et annet band, sa jeg sånn her, og det er mye med det vi holder på med, og jeg tror ikke vi er helt på linje med liksom hva vi vil musikalsett og sånn da. Og han skjønte jo ikke det da, selvfølgelig. Så han ville liksom selvfølgelig spille mer. Overbevise deg, liksom. Så snakket jeg om det band jeg spiller i som er med Dead da, ikke sant? Med Blomst. Så spurte han litt om det, og hva er det for noe musikk? Og så sa han sånn, oh no, no, you have to quit that band. If you want to play with me, you have to quit that band. That is... Og så kom det sykeste da, vet du. For da var det sånn... Men i helvete! Da var det sånn at jeg sa at det var en dame som sang i bandet vårt. Så sa jeg bare sånn at... Nei, for han sa det sånn at... Nei, det er ikke noe kult å spille i sånn sjanger og sånn. Nei, det må du ikke spille i, sa han. Så jeg bare sa sånn at... Nei, det er dritkult. Vi har en dame som synger som er dritrå, liksom, på vokal. Og han bare, a woman? Nei! Ja, og jeg var sånn der, ja, ja, det var liksom bare, do you play with a woman? No good, no good. What? Ja, og bare sånn der, han sa liksom det at du kan ikke la en dame styre deg. Og jeg bare sånn der, da ble jeg pissed liksom. Jeg bare sånn der, hva faen er det du snakker? Om. Jeg spiller med en dritkul dame liksom, som er faen så flink. Det handler jo ikke noe om å bli styrt av det ene eller det andre. Vi er jo venner, det er jo, ja. Vi spiller jo i band sammen fordi vi er venner, ikke fordi at vi har lyst til å ta over verden med, ja, men, med musikken vår. Ja, men det var sånn der, og så sa jeg sånn her, har du noe å si at du er dame? Og han var bare sånn rett ut, bare sånn der, ja, du kan ikke spille med en dame, liksom. Det var bare så sykt, så jeg ble så sinnssykt forbannet. Ja, ja. Og bare sa litt sånn, nei, men du, dette her funker ikke, jeg kan ikke spille med det. Altså, når du mener sånne ting. Ja, ja. Og da ble det sånn amper stemning, og han ble jo dritsur. Ja. Fordi jeg sa til han sånn der, synes du liksom kvinner er mindre verdt? Synes du at menn, er det meningen at menn skal bestemme. Nei! Faen i helvete! Og så er det bare sånn, er det meningen at menn skal bestemme over kvinner? Så han bare, ja. Yes, of course, yes. Og så gikk jeg, og så bare tenkte jeg sånn, fy faen for en gal fyr. Og så tror du faen ikke han ringer meg? Og da tar jeg ikke telefonen. Nei. For dette, da er det sånn her, nei, faen dette her. Du orker ikke det, liksom. Orker jeg ikke, nei. Og så sender han meg en melding. Han er så sykt pissed på den meldingen, da. Ja. Og han sier sånn her, you piece of shit, og...
Faen, jeg tror jeg har den meldingen. Har du? Du må finne den. Nei, men ingen i helvete. Altså, det er en grunn for at det er du som står for spillingen her, fordi at nå har jeg mistet sånn 10 liv bare på denne banen her. Ok, jeg får den meldingen her. Only bla bla, han er veldig dårlig å skrive, i hvert fall engelsk. Only bla bla, nothing better than them hungry bloodsucker some sneaking you into other and steal from them cause your brain is empty and ain't of any talent. Shame on you, Theo. From... Er ikke det syk melding? Herregud. Altså, sånn der... Det var det helt sinnssykt. Nei, men inni fikk. Og så skriver han sånn der, ja, du er akkurat som alle de andre. Og så tenker jeg... Alle de andre? Ja, så tenker jeg, ja, jeg er sikkert akkurat som alle de andre, fordi alle han møter i livet vil jo selvfølgelig ikke henge med han. Nei, for han... For jeg er jo helt jævlig fyr nå. Du må spille... Ja, herregud, jeg er jo... Men dette her, nå, det var egentlig historien. Det var... Så nå kan vi fortsette med spillet i neste episode. Jeg tror vi avslutter det her. Ja, vi gjør det, vi gjør det. Tusen takk for at du så på. Ja.